Lad os høre. Det viktigste Johan her. På turné så tror jeg faktisk den viktigste den. Så Mountain Dew, så handske, kamel, lommebok, tyggis, så denne her, og så den. Alltid sånn med Kristian. Konserten ferdig, koret går og chiller, og vi bare har masse igjen. Vi alltid først inn, og alltid sist ut. Sykt urettferdig. Ja. Jeg skal sende inn en formell klage til Syver. Ok, da konserten over, energien på topp, og alt som klart. Da bare det gøyeste igjen, og det ned riggen. Trondsen rigg, sykt fett, kjempegøy. Adole, trommelen skal ned, lysen skal ned, lyden skal ned, alt skal ned. Ok, her er det sånn som vanlig teknikerrygge.